asyl er livsfarlig. Jeg vil ta dere med på en liten tidsponanza. Vi er i 1979. Flotte iranske kvinner med flagrende hår går i demonstrasjonstog, for de vil ikke tildekkes. Husker dere dette? Jeg la ut bilde på min Facebook-side for en tid tilbake. Innen året var omme, så var de tildekket. Demonstrasjonen var forbudt. Ayatollah Khomeini, han hadde hatt asyl i Frankrike og kom til Iran, og den iranske revolusjonen var et faktum. Ja, asyl er livsfarlig. Meningen, og Keshvari sa jo det nettopp, hva det var asyl var ment som. Og det, var ikke, og det vi har sett er at det er utrolig hvordan denne asylordningen har blitt misbrukt in absurdum. For å forhindre asylshopping så har man jo noen tiltak. Man har blant annet Dublin-konvensjonen, at de skal behandle saken der man kom først. Dette unntaket har man da finnet et smutthull for, ved at unge menn sier at de er under 18 år, de kommer fra et annet Schengen-land kanskje, de kommer fra Algerie opprinnelig, de kommer fra Tunis, de kommer fra Marokko. Og de sier at de er åpenbart over 18 år, men de sier at, vet du hva, vi modnes veldig tidlig, og vi er under 18 år, og da skal asylsøknaden vår behandles her, her vi er. Kanskje de har fått avslag et annet land, men de kommer til et nytt Schengenland og mener å ha krav på å få asylsøknaden behandlet der de er. Og det må vi sette en stoppe for. De har jo gjerne en gateadferd, som vi kan på en pen måte si, og vi så det på Trandum på sist helg, hvordan de ramponerer møblemanget. Det er jo helt forferdelig. Og vi har derfor fra Oslo da en tidsaktuell resolusjon som jeg får høre om i morgen. Og da må det stemme for den. FRP bør derfor i tillegg til alt annet godt vi gjør i regjering, gå inn for at Dublin-konvensjonen ikke skal kunne misbrukes på den måten, og vi skal aldri ha svenske tilstander. Takk for meg.